Klar. En. To. Kjør. Da kom vi av gårde med dagens ponyløp. En San Shanti løser bra. Fulgt av nummer to Tomtebo Fredrik til Victor G. En bit ned til fire Munti. Deretter følger så nummer fem Fennefoss Ylving. Galopp hadde vært seks Elges Alfa Romeo oppbakt den med syv Iselonna Lasse. Så finner vi nummer åtte Bjørkstad Eddy. Gjennom den første svingen en San Shanti, det er nummer to Tomtebo Fredrik til Victor G som holder følge. Så den biten er til fire Munti. God avstand til nummer fem Fennefoss Ylving som trøbler. Deretter så har vi Isilon Alasse. Helt sist åtte Bjørkstad Eddy. Kommer her med 1200 meter igjen med ledende en San Shanti. En San Shanti der Munti som er på vei frem. Fire Munti er den som runder feltet her. Fire Munti. Det vi kommer opp og passerer nå med en runde igjen, så det er fire Munti som overtatt. To Tomtebo Fredrik også med i leken. Tre Victor G der etter en San Shanti. Det vi har en runde igjen, så det er fire Munti. Fire Munti på utsiden av nummer to Tomtebo Fredrik. Deretter nummer tre Victor G, så har vi en San Shanti, så stykke til syv Iselonna Lasse. Der bak åtte Bjørkstad Eddy, så helt sist fem Fennefoss Ylving, seks Elges Alfa Romeo. Nummer fire Munti, fire Munti nå gjennom denne siste svingen. Fire Munti foran nummer to Tomtebo Fredrik. Vi har deretter nummer tre Victor G. Så følger en San Shanti opp bak den med nummer åtte Bjørkstad Eddy. Er den som har størst fart i øyeblikket, har passert Iselonna Lasse. Kommer her med 600 meter til mållinjen nå med ledende fire Munti. Fire Munti foran to Tomtebo Fredrik og nummer tre Victor G. Åtte Bjørkstad Eddy er den som jakter bak sammen med syv Iselonna Lasse. Straks nå inn på den siste svingen med nummer fire Munti. Fire Munti foran nummer to Tomtebo Fredrik og nummer tre Victor G. Åtte Bjørkstad Eddy. Disse fire har skilt seg klart ut. Nummer fire Munti. Fire Munti som har lengden til nummer to Tomtebo Fredrik. Åtte Bjørkstad Eddy kommer fort bakfra. Åtte Bjørkstad Eddy er den som har desidert størst fart. Kommer her nå straks ved utgangen av den siste svingen, så retter vi ut i oppløpet nå med ledende nummer fire Munti. Fire Munti, Tomtebo Fredrik går til angrep lenger ut, så kommer full fart nå. Nummer åtte Bjørkstad Eddy og runder samtlige. Åtte Bjørkstad Eddy har den største farten her tidlig på oppløpet og blåser forbi konkurrentene. Åtte Bjørkstad Eddy som har vel nærmer seg nå fire Munti, men har vel største fart. Fire Munti holder fortsatt stand. Åtte Bjørkstad Eddy kommer fort på de siste meterne. Åtte Bjørkstad Eddy, fire Munti, åtte Bjørkstad Eddy som tar seg av på den i løpet. Åtte Bjørkstad Eddy for lengst tillegg. Vinner fullt av fire Munti, så syv Iselonna Alasse. Nummer 1, diskett for galopp.